Vi er kunstpilotene, André og Anette, og vi bor her ute på Nordnes. Og vi har vært ganske mye i parken, men vi synes på en måte det skjer litt for lite. Akkurat i dag så skjer det ganske mye da. Ja, men vanligvis så er det en stor og flott park, og så er det nesten... Det står ikke noen informasjon om parken, ingenting liksom, man kan bare gå her. Så viser at det på tide å sette i gang et eller annet, kanskje, som gjør at en får et litt annet forhold til parken, sånn som man kan være litt tent her og sitte og lese og gjøre andre ting. Vi lager kunst sammen, så vi tenker litt sånn at det materialet som vi bruker da, det gjennom her kunstkampen, det er da at vi lager bilder, som vi kan se her borte, som da er forstått sammen. Mulige planter. Ja. Og det vi synes er kjekt, det er å lage kunst sammen med mennesker. Mye gøyere enn at bare vi lager noe, og noen skal komme og se på hva vi har gjort. Vi synes det er gøyere at folk skaper sammen. Man vet aldri hva folk finner på. Men vi lager en ramme, og så ser vi hva som skjer. Så vi har fått støtte fra Bergen kommune til å ha en kunstcamp her i Nordnesparken. Og det gjør vi sånn som nå. Vi rigger oss litt til med en telt. Det skal jo være litt komfortabelt, litt koselig. Og derfor holder vi oss for en camp. Vi må jo ha en base. Og så lager vi ting her som passer med årstidene. Og som fremhever Nordnesparken. Og som gjør at vi kanskje også lærer litt om det nye og omgivelsene. Også ikke minst har vi lyst til at også de Nordnesbyboere skal bli litt bedre kjent med hverandre gjennom å jobbe sammen og lage kunst. For det bor jo mange i tilknytning til denne parken, men da er man gjerne liksom bare innom her og løfter hunden eller et eller annet. Så det er spennende at en ser andre ting i denne parken som er så kjent. Ja. Kan du si noe mer om kunstbyboere som skjer på oss? Vi sa jo at vi bor her ute, og dette er liksom typisk ting som vi... Jo, vi dukker opp rundt omkring i byen og på fjellet og lager kunst sammen med de som har lyst. Ja, det er det som er tanken. Viktig å være kreativ, vi er kreative. Og så tenker vi, ofte så er det lurt å lage noe som tilsynelatende er for barn, men som da selvfølgelig også er for voksne. For det er veldig få voksne som tør å sette i gang og la seg invitere til noe, sånn som dette, hvor de kan bli eksponert. Men hvis barna gjør det, så kan de få lov til å være med og oppleve denne type kunst. Hvis vi skal avslutte, så kan vi kanskje si at det vi synes det er bra å leke. Ja. Leke bra. Barn og voksne. Kunstlek.